Så halte jeg vi ferdig bare at börja. Først takka for at det var bim å komme. Det her var om det sauna jeg rydde. Øyelig godt at tid for å gjøre det her. Jeg minnes da jeg var sin ringre. Da var vi noen menn som var høyt bøyptummer sammen først i Haltor Olafsson. Eldre med var samkomne i Ebenezer. Og så var det vi Peter Hansen, hvor vi tok 20 kapitler om vikene, og så møttes vi til bøyptummer. Det minnes det etter vi glede. Fikk nek på sjur. Og så eisene så var vi nek til bøypskai, til skai bøybelgranskan, som var Sarepta. Og det det eisene. Halt jeg en tutje sånne mapper, så lenge vi var i 15 bøybelskei, hvor vi var av Sarepta, av påskon. Her så tog inn her, altså påskaferiene, etla i jolaferiene, mittelen jol og nødjar, hvor vi tatt skai og bøybelgranskan, og solgte faktisk en 8 timer om dagen, og kanskje granska og bøybelna lærte jeg til. Så slapp jeg vid til å være undervisa. Det vært det aller beste som jeg har gjort da det kommer til bøyplene og lære meg selv å nække. Det at sette seg nye, og så skulle han lære nække, og så røyne at fortelle ørene. Jeg vet ikke henne få borsjur, men jeg selv vil få en ek borsjur. Og til det samme som nå i det, da vi kommer her. Jeg håper, jeg har finnet en ek borsjur, jeg håper jeg får lov at fortelle teknosynder, så de kan få sin borsjur reisen. Jeg har alltid for å begynne med bønn bare. Kjære Marsje Feir, vi takker deg for at du har satt lokkere, takker deg for at du elsker dere, og som vi færre kjøkken hendet parten av våre tøyne, som vi kunne kalle sauna i Røyke, til Israel, fra at være noen stammer, 12 atter eller stammer som var leitet av her, til at det ble et sauna Røyke ved en konge og en høvsteg, at det var en stor brøyting i tøyene, og vi sørte også til å sørte at det er omstøver som leitet til dette sauna i Røyke, og hvordan Røyke var, og hvordan det tjekker som Røyke har. Vi vet om å sikne tøymer til dere, at vi må lære først og fremst til å kjenne, og hvor to erst, og hvor to ikke er ved å løyve noen tjokken. Og ikke bare tjokken, men ikke en enstøk menneske. Lett alt ut under henter, i Jesu navn. Amen. Ja. Sauna i Røyke, det er hattarpunktet i kongasøvnet til Israel. Det lika som storhetstøyen. Til Israel var blev en stor makt i Østen og Nærpønt. Israel fikk nega sia. Så det vil si atter og søv i Israels, så tog inn her på en som nega størst. Det som jeg husker å gjøre i det at vi skulle lukke om hytja sinter etter hver vi i Bibelene. Nå leser de ikke Bibelene, og de leser kjøtt, så de får et øyeblikk over hver ting. Vi vil litt dere opp, så ikke hver ting er. Så hver i Bibelene, og husker jeg hytja etter hver i tøyene vid dere, og så atler jeg å takke stort han sammandrått av tøy som disse bøkene som vi tittar og lyser, og som vi tar fyrir okkom det, hva du tar lærer okkom, bare så helt ivrørende. Så at jeg ikke synder etter til sauna i Røyken, hva det var, nær det var, så han til vi samme tøyerskaie, hva vi snakker om, og hvor det ble sauna, og så ikke synder etter hva brøttest, ja, det ble et kongadømme, hva gått langt det var, og hvor vi får til sundratt. Det får sundratt i tvei rujt. Da når det da sunnare. Så atle jeg teka sinter, færre sinter nere døpten av i Salomonon, kanskje teka akkurat et evne som heter Tøy Israel til hava kong, som hinner landen rundt om deg. Kanskje komme sinter inn og ha sånnsyn, og smått om Salomon og Årtøysene. Jeg vet ikke hva vi klarer, men
hette så nøglanda til som vi kunne hava fire åkken, som man har atlan. Ta vi titta hver i Bibelen, så Bibelen jo nekva bøker. Og tenker vi gamla testamentet, så kan Bibelen bytas, eller han vil byta opp i lov, søvpartar, så det skallskapar bøker og visdomsbøker, og så har vi profetaner, der store og der små profetaner. Og det som vi i nu, det vi har som bok. Det som vi i søvboken, kan vi lese søve, 4 og Anders Hamas bok, og Kongabogen og Boa Krønikbøkene. Og så kommer vi driver i skaldslige bøkene og visdomsbøkene. Og til vi, altså til salmaner, årtøysene, prædikaren og hasongren. Så til vi skulle lykke som stidlokken inne på, at det heter imisk slø av teksten. Imisk slø av bok. Vi leser søve kjenner vi til hendinger, som forteller hvordan han som skriver bøkene ser og han ser sendingene og hendingene og hva han velger å ta vi. Skaldslige bøker, salmer, åretøk og sånt, det helt kvørsutt om til det søvelige. Her leser vi om hva henter, og i det skaldslige, og i det skaldslige leser vi om hva folk føler. Det er ikke egentlig det som er sant det som henter, men det er mer hva føler vi, særlig salmen. Og visdomsbøkene, det hvordan vi burde vi livet. Det går råd, vedlegger om liv. Så det er øyelig imiske bøker som vi har fyrir oss. Så også jeg tenker tøyene som heter Rui. Ja, det var helt bænt. Her en tøyertalv. Jeg fann den av internett noen ene stedene. Jeg synes det heter et Excel-rockning, så man kan blia sin drøyene, og man kan zooma sin inn. Men så vi blir helt fra skapene og færre ut etter råvast. Så kommer vi til 8-4 her på en midt i Golon. Her oppe. Det var ikke nesten peika. Nesten her oppe, patriarkaner. Så gjør de da. Ja. Så var Israel jo, kan man si, George Straler i Egyptaland. Altså Israel flyttet til Egyptaland, og for her, kan man si, vi gav om vilja, men det ble så nekve til alle, og det gikk lengt tog, og så til enden så var det en høttan for Farao, og han gjør det til træl, og så ble det fruja ut. Det fyrres tjøk noen øyemørsene, til å komme her til. Og så kommer de inn i landet, har vi tatt om Joshua bok, om hvordan de kommer inn om Jordansva, eller ferger om Jordansva, og kom inn i landet. Og så har vi haft om domaren, det hadde det så senest, domar og tøyene. Og alle domarene som er i jeg vil sitte der hebbeint. Domaren er hebbeint nyrett, det grønner ikke han her. Så det vi kommer til nå konga til samenda rujt hebbeint. Og Samuel, han var den første domaren, Samuel og sine hansara. Og vi har hentet brøytingar i. Heter en brøyting fra at det var 12 atter, og domarne rastes opp etter 12. Da det var bruk for det, da jeg vant i høtte til et eller annet. Fortjentene har jeg haft, kan man si, kua Israel gjennom tog, så raste god domar opp, som så kattlet og lette folk til å være barda vi mot fortjentene, og fruja i det, bjarga i det. Så det ble en brøyting om til kongatøyene. Der kommer vi så suttja sin settene. Og de personene som vi snakker om her Saul og David og Salomon som trutja de første kongene i kongatøyene.
Så vi snakker om anatoi, hva er det 1000 år er en Jesu føying eller Kristi føying. Og vi snakker om en 120 år cirka. Hva er det at tog er skal jeg snurre seg om. Dette sauna jeg røyk. Og da vi så kommer 18 av Salomon, så gjør vi det røyk for 102. Da nårar pastoren, og han sunnare pastoren til Jota. Jota og hytt kallet for Israel. Det er ikke Israel her, ikke Joter her. Og hvis vi så taker bøkene som vi tar, der så gjør vi det overast, eller godt å heve. Vi så at damarbøkene skriver her. Her kommer så Samuelsbøkene og kongabøkene. Krønikbøkene er her rundt der. Og så har vi Hasongen og Prædikaren og Årtøtjen her nere. Så det skriver, man mener at det skriver om så Samuelsbøkene, om så tøyene, og kongabøkene er sin settene, sammen med krønikbøkene, og Hasongren og Prædikaren og Årtøtjen så skriver jeg 1800 Salomon, eller av Salomon, at han levde. Så hatt det lykket som sammenhenger noe tøyene som vi får snakke om. Hva er vi der? Da vi så komme inn til hva er det som disse bøkene lærer oss. Så også vi kunne få inn og hytte etter boken og teksten vi har. Vi har ikke det første kapitlet for Samuels bok, som snikker seg om Samuel. Da han ble føtter og om hans liv. Vi kjenner nekva som søvn, og kjenner vi nok så vel fra, hvis man vil gynne sundagsskola og gynne møte, så er det her, hvis man er sundagslærer, så kjenner man der opp at det er bedre, tror jeg man bruker der, så det er godt å være sundagslærer. Det hjelper en heiland del på å kjenne søvbøkene i Gamle Testament. Det er søvelige hendingar, og det er ofte spennende hendingar, så det er søv. Og da vi så kommer ut i kapittel 8 av fyrir Samuels bok, og hette så sørger vi til at folk i Israel til ikke ser kong. Lykkes med henne tjåner. Så det er det som hun begynner vi. Og Saul, han verer, som en unge medover, valgte til å være den første kong. Og vi vet om Samuel som skulle velge Saul til kong, og han ble salvet av, vi leser om Saul at han var høtt i hakkere enn henne. Han skjæret i fremme i ord. Han stakk på ur fjøltene. Og vi leser i kjøkken Samuels bøkene at han har ikke rett hjerte for god. Og tog mistet han kongadømme. Da vi kom ut i kapittel 15. Og ta ble så David som den neste kongren, yngste soneren til Isai. Han ble så neste kong. Vi kjenner søvner om David, hvordan han unker, han var tonleggere, han var hydre, han var her med av. Vi kjenner alle søvner om hvordan det gikk til honom. Han vann av Goliath, og vi kjenner vinskap hans her av Jonathan. Vi vet hvordan Jarver han var i Bardeia. Og det førte med annet vidt til at Saul ble øvensjukker, og han talte ikke at David fikk heier fra falken og til sunkronen. Saul drep 1000 og David drep 2000. Det var øle måneder, så han ble øvensjuk. Enda han måtte flytte. Og selv om David ble salvet til kong, så ville han ikke drepe Saul. Hatt kjenner vi det alt vel til.
Så i ändan av för Samuels bok så läser vi om ta Saul Deutsch. Vi bara det vi Amalekiter. För vi i 17 Samuels bok så börjar hon vi Saul døye og Jonathan somleis, og hvordan David reagerer. Så her kommer vi inn og tøyene til David. Og vi leser om hva det hendte alt nå, at David han ble først konger iver til sånne parten, Jota, og var så her var han alltid i 21 år, inntil han ble konger iver Øtlen Israel. Og nå det ikke så nekve kapitler her det. Og vi vil lese mer om hva hendte i løvene til David. Og det første 2 kapitlene Samuels bok, der viser David som den store herføreren, og hvordan han var en god konger, han omsorgen for sjuken og fattaken, og han bærer seg rett på et eller annet måte. Men så hendte det noe løvene til David. Det synden til honom vi Batsebo, hver han driver år, og at 3 så færre mannen kjenner dryppene. Og at han har til, så hentet gangen av nere bakka til David. Han, sonen som Batsebo, han fikk vi Batsebo den fyrre, han dør. Så det dotter David, hun var nøytidgen av en holdbadja, så her var strøy i familiene, og en annen holdbadja, altså til å si, Badje Tamar, Absalom, han dreper så en denne holdbadjan, Jasar. Og Absalom, han gjør opprøster mot Pavasønnen, reker han av tronene, og David må flytja i Jerusalem. Og det ble så til Bardeia, og Absalom dør så. Og David ble så konger etter i Jerusalem, men til nå det ikke altså i dølles langt, nå det strøy i røytsnån. Og så leser det sin rett om lovsang til David, og senest år hans her, og hver kapper han heier så gjør. Så hatt det lukket som under Samuels bok, det som han om. Da vi kommer til kongabok, så fortsetter hun fra her som under Samuels bok slepte. Og det første kapitlene sier han ikke om hvordan David heier da senest døven, og så for det videre hvordan man rønt, eller hvordan strøye ble hvor det skulle bli etterfyllt av David. Og her var det Batseba som kom inn og fikk Salomon å bli den neste kongen etter David. Salomon kjenner vi, han ekkelig av som er over, han viser som er livet. Og vi leser i de første kapitlene der, kapitel 11, hvordan Salomon finner visdom fra gode, og hvordan vel han tog å bruke han, hvordan fantastisk konger han var. Vi får komme nær inn og hvordan Saul og David og Salomon var. Så at, men eisen ikke Salomon her brøttes tog. Og det så en lærdommer til okken, både for Saul og for David og for Salomon, at det her var en av fyrre tog som mulig å gå, og det er en av 17 tog som vanlig. Så vet jeg ikke hvordan okker lov er, og vi har en av gode brygjene som ung, som herren om vi så fettler fra, eller gjør en feil, og har en vanlig 17 helt. Men det var stor brøyting i Israel, for falske til hese kongene vår. Og et annet som kjent til Salomons tempelet. David fikk ikke lov til å bygge tempelet, hver i Sattmalørsten skulle være sett i. Han flyttet gjerne til Jerusalem, Sattmalørsten, det fikk slapp David å gjøre, men God sier vi han, det slipper ikke å bygge tempel, det skal sånn ikke å gjøre. David har vært bare og uttelt som jeg blå at han slapp ikke å bygge tempel. Så Salomon bygde tempel, og dette tempelet var så ometelig flott. Helt ometelig flott. Og Salomon ble kjent
för som visst om längtedom Israel. Alltså Israel minnas till det var ett litet land, några stammar, kanske inte bygdaslig, kanske. Men det blev till en stor makt, en politisk stor makt, och det är en mentan som blev framkommen. Og dette kom lengt ut, og vi leser om drottningen av Saba som kom av Vidja, Salomon, han visste henne i alt som han hadde gjort, og alle skattene han åtte, og så var jeg øyelig imponeret. Men til Salomon så har han veiklegget for konefølge, han fikk nekva koner, og vi leser om at her ledde han til fall. Og stod at da Salomon døde, i omleie 1931, så blev Rydtje bort sunt. Og han fikk ha vite da er nesten Salomon. At God sier vi henne to Rydtje skal være tidlig fra dekken, fra tøyner i 8, men det er ikke mye til liv. Og hvis vi leser kongabøkene og så videre, så det nok sånn at det er kongene som lurte etter gode, var gåver, de fylte lovene, eller Guds lov, og de finner Guds sikning. Og de kongene som ikke gjør det, de var ikke siknet, ja? Så det var gåver og ønder. Det var på den måten. Så hatt altså Samuelsbøkene, kongabøkene, søvebøker, til å fortelle hva det som hender, vi leser om hendingar. Da vi kom ut i krønikebøkene, så var det her opprunnelig en bok, for å ånne krønikebok. Og krønikebøkene dekket samme togjerskei, som i hendingar, som ånne Samuelsbok, som mest om David, og så eisen for kongabok, som syndrom David, som mest om Salomon, og så resten av kongen. Så nu kommer tre bøker som dekker som tog, og som hendingar, som Samuelsbok, Anders Samuelsbok og som kongabøkene. Og grunnen til årsøkene til at dette vil skrive fra en øren sjånarhåttene. Og det er ikke alle hendingar som vi tekner vi. Vi kan godt lese om noen hendingar i kongabøkene, det samme for Samuelsbok, som så ikke vil tekne vi i krønikebøkene. Og til tog av krønikebøkene, hun hvis vi her. Krønikebøkene her, Chronicles. Der skriver av preston, til teologen, der som gjør prestet til annet, og som gjerne vil vise noe av, kan man si, godfrøy eller teologi. Hva det som skulle, hva var det som var viktig i tarre? Fra tarre, det som at du blir en talere, för att kan man säga hvis du skal teka samkomstsøvn i Ebenezer så hvis du blir en søvmann eller søvperson skriva søvn så får han skriva hendingar som henta men hvis du blir en hitje etter du bara de antallige hendingene så det skikt han teker alle de som hendingarna vi. Selv om det kan være akkurat som hender, så det skikt han heter store antall i avvarskanna. Så han teker til hendingarna bort ur og legger dent og andre ting. Så det er det som vi i krønikebøkene. Det er lysa det som prestastaten, eller prestene hilte i tøytning. Og her vil det lagt dent og det som David gjørt av kongadønnen om Davids tog at det skulle gå til lova at det skulle komme en konger en hins halva i herrans faktisk hins halva det mestjer at salva at det breiest idodiske det ser man som Messias så ta lyfti en kommande Messias, det som götarna såg fram till att konkurren skulle komma till störst. Det ena för skall en konkur komma som ska skötna i Israel, som ska vara konkurren över alla konkar. Han fullkomne en gåve konkur
Så krønikbøkene lykkes legge dent av at kongadømme Davids, alt det gode som han gjør det, han som var medveren etter Guds hjerte, alt det, han tek der hendingene fram. Og vi leser nek om hvordan prestatjenestene skipa, hver var prester og hver var tjenere og leiere av sneder og så videre. Så det og det lykkes som vi evangelien at vi tar jo 4 evangelier som sier som søver fra imenskon vinkel. På samme måte kommer krønikbøkene inn og forteller søver Israels fra en øren vinkle. Så vi skilja søvnene bedre. Den 4 krønikbøkene mest om David, og den andre krønikbok sier også fra til Salman George Konger, og lykker inn til kongarutje ble bort sunter i 2, alle kongene som tatuina, og så tar vi ført ut i utleggt. Men det som så avhverst eisen i kongabok, til at jeg vil lese sånt om Salmon til som han gjør, han bygger tempelet, og alle andre ting som han gjør, og hvordan det var til han døg. Men det var den til lagt til å Jota. Og det tog at det her på at det til hus Davids, til kongadømme Davids som har interesse. Hver var etterkommer Davids, og hver konga kom i 18 av David i hans her kongarett. Så og et godt poeng eisen at i krønikbøkene ble skrivet her, så var det ikke at David som ser som konger langer. Men det peker i at en dag skal komme en konger, lykka gåver som David, som var den beste kongeren. Og han skulle føre seg lykka som David. Det den beste konger som jeg kan være. Det for lykka som er framhevet til å få lagt denten og hva det ratta og hva det gode maten å være konger på. Og som man sier her beint, der legger dent av den parten som der yngste at der heimvende jødaner. Disse jødaner hadde jo bo i utleggt. Det kommet til landet kjøsar atter som der ikke kjent. Det bo en fremmande mentan. Så dette var antallig søvig undervisning for jødaner som kom hjem. Hette det som er tøytning. Kongadømme Davids på hendamaten. En affær skulle vi få en nødjan kong som for å være konger lykka som David på samme måte. Da vi så hatt i søvbøkene, da vi så kommer til salmaner, så salmaner, vi tog inn det, så det ikke ble for så vidt. Da vi kommer til salmaner, så det han leker vi lovsanger å gjøre. Og til leker vi imiske salmer, og tar ystre av leker vi imiske personer, ivre et lengt togjerskei. David eier nektar flest at heim som vi vet, og sommar vet vi ikke hvor vi har gjort der, men vi vet også Moses, han er ein, Salm 5, og vi leser om Esra Hittar, som helte man etterkommer av der som lute at han har utleggende Babylon. Så vi kommer helt ut i endan at han har vært utlegget Babylon. Det er Moses, og helt ut i 18 av Babylon. Så dette stretcher i noe langt lengt togjerskei, dette imisker personer. Og dette var sangbågen, ikke sangbåg hos folk, det er sangbåg Israels folk. Jeg vet ikke, her er bare 101, vi tar 1000 og et eller annet. Så det er en øyelig måneder av hvordan man har bruk for. Og det som er viktig at vi i salmen, det er at det skal ikke leses her oppe, men det skal leses her på et. Vi skulle merke salmaner. Dette ikke hva endelig, altså sjåvande bruker vi høyde til slett det, men
Men det är inte en spårning om det händer nu, eller om det händer i åren eller 18, men det är kvart följde folk tror jag det hänt. Alla sövliga händingar som man kan läsa om i sammanboken, om kongaboken och allt och ta läsa bara om kvart hänt. Men tar vi läsa salmanen, ta för innan hitcha efter kvart följde folk. Hur hade det då? Ta i ödla stingen i hänt. Så vi får alltså Bibeln hon talar till oss förnuft, hon talar eisen till våra känslor, våra känsloliv. Och vi människor det är inte bara förnuft, men vi är eisen känslor. Ja, vi føler nekka, vi gjør ting til vi føler nekka, og så videre. Så det er lukket som salmaner. Jeg ætler å komme sint mer inn av salmaner. Så kommer vi til Hasongen. Og Hasongen er en bok som altså sanger her, og så Hasanger, han helt her oppe, ja. Det er noe helt fantastisk, helt størst. Og man kan løse det på noen måter, altså, hon må skriva, boken om kærleik, atlan vi en jøk, kærleik. Og til hun tvei, som finner sammen, en bror og en brukkommer, og vi sitter også kærleiken, han opp etter, så var han nere etter, og så opp etter og nere opp, og til han ikke kila, så ser kærleiken. Til han parter av honom på handamat, og vi suttja gos han stendur gos han kölnar og hittar alltså han heitur han kalter og til og Ussel hev tidja han som Guds kærleika til menneske eller kærleika til mann og kone han kan tolkast på etla utleggja spimska matar etla han kan bæg han kan dobbeltland tøytning og da vi leser om Hasongen så det bara det bästa av det bästa. Alltså sankren ivr att lära sanger, brukkommer han ivr att lära brukkommer. Det är sig själv pata. Men broren ivr att lära brorar och så gör. Så det kan väl inte läsa Hasongen. Alltså han kan verkligen verkliga fjärr till tojer. Det är så väldigt flott och störst och gott och allt annat. Men det är inte och mynterna öliga man kan både förvirra av mynterna men det är inte mynterna som har tydning till bådskaperen och i Hasongen vad vill man säga att du kan bruka allt möjligt till att fortälja ett landa det är inte intressant äntligen vad det är du brukar men till att fänga bådskapen som ligger i mynterna att vi tydningar mycket det är att det är gift tjonaband och det är likslen så den drar til gleden og frien av tja brorene. Så kan man si at det er bare for gift, eller det er for støk eisene. Nei. Tjonabandet er en mynd av et samband mellom tvei. Og da vi kommer til himmels, så er det ikke tjonaband langt. Det som er gift, det er å gjøre. Jesus sier vi lærer seg at i himmelen vil det ikke given til tidsen til ekta. Sier en eneste. Så i himmelen tykker vi ikke det så som jeg skilder. Og gods vil ikke noe tjonaband. Så det er her når og det som Hasongen forteller oss til at vi må ha samband med god til her vi finner frien og gleden. Til noe som det som Hasongen sier. Han uttrykker en riktig kjenslen og er strøy hvordan man kommer her til hvordan fer man dette indeslige og gode samfunnet vi god hvordan fer man dette indeslige og gode samfunnet vi sånn merke som man kan ha finne til det som man hever noe som hva det som gjør det jeg ætler å komme sin inn og ha sånn eisen hvis vi kommer her til. Årtøysene, det er en riktig av år av tøkken. Man blir ikke livet ved å lese det. Her leser vi eisen om det imiske rytøvender som har skrivet parstanders. Og Salomon, han eier så tror jeg store parter av det.
Og så heldur man kanskje Salman hever kanskje samla okkur skott som han har hørt. Vi leser om i kapittel 22 at han fra åren vismanna. Så leser vi om at det er tvær ærer som eier tvær kapitler i årtøk. Og årtøkene er veldig enkel. Hvis du fyller sånn her, så får du det godt. Gjør dette, så får du det godt. Det er sånne små åretøk som sier hvordan du kan leve og ha et godt liv her jeg gjør. Og til alle mulige støver og livene til åkken, til alle mennesker, og til han. Gjør på hendamaten, så er det viser, og så får du ha det godt. Ja. Jeg har alltid kommet sinns inn og årtøkene 17 i atlei. Men lukka som grunderleg under årtøkene noen til at, som man sier i første kapittel i vers 6, at øttast herran opphav kunnskaper. Og det er ikke under øtlensen her smave årtøkene om hva det gjør at du kan leve godt liv. Det en Guds øtt. Det til at man lever så det som god innskjer vi skal leve. Da vi så kommer til pratikeren, så er det en visdomsbok, og jeg leser at jeg har hildet til at pratikeren skriver av Salomon. Det mener til en tradisjon som kommer ved togene, men hvis man hikker i selve bøkene, og i pratikeren, så stender flere steder at han var sønner Davids, og han var visere enn alle der undan vi hadde rått i Jerusalem. Og vi leser eisen i at han ganske i rannsaka sett sammen mange årtøk. Så alt annet lykka, så det Salomon som vil skriva pratikaren. Og det som interessant for pratikaren, til at det en vinkel som viser livet til menneskene under solen, til å si. Man hikker ikke veldig lengt. At det fokus eller dentren vi lagder og hvordan ser livet ut når jeg gjør. Man hikker etter hvordan det henter og hvordan gonger seg hånden og nu henter hatta hva det avvirker etter okken og alle tøyene lukka som du hikker her på et. Til lukka som fokus. Men lukka vel så kommer sånne i middelen så skiner solen jøgn skutjene og man ser at det er god som 18 for ødel. Det er det som lukka som man skal minnes til alt som til alt. Men til øyne jeg fokuserer på at vi ikke bare nye hva henter det å gjøre. Og til en fer han prøver alt mulig og han fer ikke noen løyve. Vi leser om at han begynner i den første kapitlen og da kommer siste kapitlen til han blir gammel. Så til en fer ikke noen løyve. Fer ikke noen mennesker løyve. Han hikker etter hvordan mennesker heva da, hva henter, han ekleier, han prøver, og han lever løyve, og alt det her, og ta så alt som til alt, så har han nye støve. Øttaskot, sier han. Og hvis man skal tenke hva vil som pratikeren, at han sitter en spørning, hvor skiller løyve? Og Sverige som sørste rett i pratikeren, at mennesker fatter ikke løyv, og vi forstand at det ikke løyv. Så det nok snakk var enten og øtlen og alltid hørt retta, øttas god og halvt på hans herre. Så det en bok som hjelper oss til at alle mennesker har spurningar om løyv. Hvor vi der? Hva det mener vet du? Rettvise til. Altså, det gonger til gåa. Altså, han som sunner og rasker og trener nek. Og han etter som han etter. Han blir sjukker av lykkevel. Han dør av lykkevel. Og han som lever også han kan leve lunch. Så det er ikke alltid han fører seg pent. Det er ikke alltid han vil lønter for det. Han som ljóter til åregner, han kan godt, kan man si, være lønter
blir ryker, eller at det ganger vel til noen, men han som gåver og alt, han blir sjuker, eller han lever som fattiaker. Så her ikke rettvise til. Det spurningar som vi alt ganger rundt og spyrja, og se dere selv, hva meningen vi ødels løyven? Hvor vi det her, og hvor det ikke noe rettvis, og noe god i ødels her? Og her prater kanskje menn og sier at vi får ångat det fæta løyv. Men det er god som stender 18 år. Vi da er øttast han. Så her det øyelige imiskar bøker, og det her er imisk endamal, og tar arbeid inn i imiskon, økjen og løyvene til okkon som tryggvant. Det snakkar til vite, det snakkar til kjensler til okkon. Jeg halte at det var cirka det som var om bøkene. Så hvis jeg ble atter, her bant. Så var dette det som vi skulle færre i jøkken. Det som bøkene sier oss. Hvor lunch har vi sittet noe lunch nå? Pause? 5 minutter pause, ja? Ja. Fint.